Ja, det har jo sluttet å regne da. Riktig god torsdag forresten. Men det er ganske skyet. Vi får ikke se mye av solen i dag. I morgen derimot så skal det komme bittelitt sol. Så da blir det bedre. Som langtidsvarsel nå vil se. Øyeblikk, man bare får med den årskinnet der. Nei, nå kommer langtidsvarsel, og så kommer kaffebloggen etterpå. Ikke glem at det er Charlie Hebdo-jubileum om to dager. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ja, riktig god morgen. Ja, nå er det bare to dager til Charlie Hebdo-jubileumet. Så vi er jo nødt for å snakke litt om ytringsfrihet. Eller for så vidt mangelen på ytringsfrihet. Og for to år siden så var det jo hele Europa var full av folk som gikk rundt og sa at jeg var Charlie. Jeg lurer på om ikke til og med han, Kjell Magne Bondevik, vår tidligere statsminister og prest. Tenk at vi har hatt en prest som statsminister i Norge. Det er gale det, altså. Det er nesten å skulle ha vært en imam som statsminister. Det er hakket verre da, men at en prest har vært statsminister i Norge, det. Hæ? Det er gale. Men han støttet jo Rushdie og oppførte seg som en tilhenger av ytringsfriheten. Men ikke nå lenger. På 1990-tallet tok Kjell Magne Bondevik imot Salman Rushdie på sitt statsministerkontor. Og han var en fremtredende medlem i Rushdie-komiteen som jobbet for å fremme eller hjelpe forfatteren med, som da hadde en blasfemifatwa hengende over seg. Men de siste årene ser Kjell Magne Bondevik ut til å ha gjort helomvending i synet på forholdet mellom ytringsfrihet og såkalte krenkelser. Det er du som skriver dette i din nye bok Fryktens makt, redaktør i Dagen magasinet, Vebjørn Selbekk. Dette må du forklare. Ja, eller bare Dagen som det heter nå. Det er vanskelig å henge. Ingen fare, du. Nei, altså det som gjør at jeg er spesielt skuffet over Bondevik, det er jo at han var en Charlie lenge før det begrepet ble oppfunnet. Under Rushdie-striden så var jo han en fremtredende medlem i Rushdie-komiteen, og faktisk også som både stortingspolitiker og statsminister så tok han jo store politiske kostnader ved å være en av de første vestlige statsministeren som møtte Salman Rushdie, tok han imot på sitt kontor. Men så må det ha skjedd et eller annet rundt 2000-tallet, da han gikk av som aktiv politiker og begynte med fredssenteret sitt der. Plutselig religiøse ytringer fikk forkjørsrett foran ytringsfriheten. Det skuffer meg. Hva har han sagt eller gjort? Nei, han var jo en av de sterkeste kritikerne under karikaturstriden og mente at kritikerne av deg? Ja, av meg og av andre som trykket disse tegningene senere når det har vært uro rundt påståtte krenkelse, så har han jo også gått ut og sagt at ytringsfriheten er viktig, men man skal ikke bruke den til å komme med ytringer som provoserer andre. Det var jo akkurat det Salman Rushdie gjorde. Hans bok Sataniske vers ble jo oppfattet som en krenkelse av en milliard mennesker. Det var opptøyer og bråk og leven, og da sto Bondevik fram som en bauta, og jeg er lei meg for at vi har mistet han i den viktige kampen for ytringsfriheten. Og da skal ikke det at jeg tror at vi har veldig mange av dem, men for yngre lyttere så skal jeg bare opplyse om at det var pressestyret i Iran som i 1988 da utstedte en såkalt fatwa, en dødsdom som skulle gjelde i hele verden mot Salman Rushdie. Det er riktig, ja.
Ja, da skal vi ha med oss tidligere statsminister og nå leder for Oslo senteret for fred og menneskerettigheter. Denne kritikken, og vet jeg ikke hvor mye du fikk med deg av det Selbekk sa, Bondevik, men den tør være nok så kjent for deg. Hvordan reagerer du på at du blir beskyldt for å ha gjort helomvending her? Nei, det er en helt meningsløs kritikk og påstand. For det er jo ikke noen uenighet om rett til å trykke disse karikaturtegningene som Selbekk har vært så opptatt av. Men det som er spørsmålet er jo klokskapen i å gjøre det. Og særlig den tegningen hvor profeten Mohammed ble fremstilt som en terrorist, tror jeg var uheldig. Mohammed er hellig for muslimene. Jesus, korset, Bibelen er hellig for oss kristne. Andre har selvsagt frihet til å håne det som er hellig for oss, men jeg vil anbefale andre å avstå fra det. En ytringsfrihet er ingen plikt til å trykke hva som helst. Hvorfor ga du ikke tilsvarende råd til Salman Rushdie i sin tid da? Jeg ble jo aldri involvert i debatten om det han ville skrive, men i stor selvsagt opp for hans rett til å gjøre det, fordi han var jo også trua på livet, og jeg har forsvart også Selbekks rett til å ytre seg og trykke og skrive det han vil. Men det er ingen plikt til å trykke hva som helst. Han må gjerne omtale Mohammed, han må omtale islam og kritisere den. Det gjør jeg selv også. Og jeg er faktisk nå i en region av verden hvor ytringsfriheten står svagt og hvor jeg kjemper for den. Ja, hvor er du? Ja, nå er jeg i Georgia, og dette er et relativt demokratisk land, men det er jo land rundt her hvor ytringsfriheten har dårlige kår. Ytringsfriheten betyr ikke noen plikt til å trykke hva som helst. Og jeg mener at spesielt den ene karikaturen av Mohammed var uklokt å trykke. Ja. Men Bondevik, muslimer rundt omkring i verden opplevde jo Salman Rushdie, som snakker om å omtale Muhammed med respekt og alt dette her. De oppfattet jo omtalen av profeten Muhammed i Salman Rushdies bok minst like krenkende som man opplever Muhammed-karikaturene. Og dette handler jo også ikke bare om retten til å trykke, som du snakker om, men det handler også om solidaritet med de som blir forfulgt og de som blir trua, Bondevik. Det var situasjonen under den langvarige og forferdelige Rushdie-affæren, og det er sannelig med situasjonen nå også. Og vi er i dag på ettårsdagen etter at 12 mennesker ble drept i et redaksjonslokale i Paris. Dette handler om å vise solidaritet med dem som havner i problemet for at man bruker ytringsfriheten. Det var du tidligere en sterk forkjemper og forsvarer for. Jeg opplever og hører det du sier nå, og må konkludere med at det er du ikke lenger dessverre alene for det. Det er en stor misforståelse, Selbekk. Vi viser solidaritet, enten det er Salman Rushdie, eller det er de som ble angrepet i Paris, i redaksjonslokalet, og det gjelder deg. Dere skal forsvare retten til å trykke og si hva dere vil. Men det jeg ytret meg om i debatten som kom etter at du trykte disse Mohammed-karikaturene, det var klokskapen i å gjøre det, og da får jeg spørre tilbake. For begge oss to så er Jesus, Bibelen, korset, hellig. Vil du anbefale andre å håne disse hellige ting for oss? Jeg forsvarer alles rett til å... Ja, det er ikke det vi diskuterer. Vil du anbefale det, Selbekk? Ja, anbefale det. Jeg har trykket, og senest i dag så har vi Charlie Hebdo-tegninger som fremstiller Gud som en terrorist på trykk hos oss. Ikke for å provosere, men for å dokumentere, og det var det også det samme som skjedde i 2006, Bondevik. Det var ingen provokasjon, det var en dokumentasjon. Spørsmålet er ikke om retten til å trykke det. Jeg bestrider overhovedet ikke din rett til å trykke absolutt hva du vil. Men spørsmålet er, tror du det er klokt for å skape en sunn dialog mellom ulike kulturer og religioner, at man bevisst håner det som er hellig for de andre? Det er det spørsmålet for meg. Bevisst håner, da vil jeg spørre deg tilbake. Var det klokt av Salman Rushdie å i romanform, i kunstform, skrive det han skrev, og som han havna i så store problemer om? Nettopp dette her, er det klokt? Bør vi avstå? Det er jo i seg selv
en innføring av selvsensur, og det mener jeg burde bekymre deg mer enn det gjør Bondevik. Ok, hvis dere fortsetter å intervjue med hverandre nå, så får vi ikke plass til tredje mann her. Hanne Skartveit, du politisk redaktør i VG. Det må aldri bli forbudt å krenke religioner av noe slag. Den som tror på Gud må også ha tillit til at Gud klarer seg selv, skriver du i Dagens Avis. Det må vel bety at du ikke har særlig sansen for Bondeviks argumentasjon her? Nei, det er helt riktig. Jeg har ikke sans for Bondeviks argumentasjon her. Jeg synes det er interessant å høre Bondevik snakke om at han er for dialog og forsvarer retten og så videre. Jeg var med Bondevik i 2003 til Genève, da han som statsminister skulle ha religiøs dialog med daværende president i Iran, Khatami. Overskriften min på den artikkelen ble en veik statsminister. Det er det største bablet jeg har hørt. Han tok ikke noe kritisk oppgjør med sharia, med menneskesyn, med kvinners situasjon. Det var virkelig veldig lite dialogaktig, eller veldig lite kritisk dialog. Det vi må huske er at de som er ansvarlige for det som skjedde i Paris, de som var ansvarlige for det som skjedde i København, det er de som misbruker Allah eller Guds navn og utøver vold. Og det ansvaret snakker jo ikke Bondevik om. Da, ja, da har du ikke hørt meg verken i Genève på det omtalte møtet eller andre steder, men jeg tror faktisk jeg har en viss erfaring, muligens mer enn Hanne Skartveit, med å føre dialoger med muslimer og muslimske teologer. Og da skal du forsøke å sette deg også inn i den andre situasjonen, ikke for å være enig, men for å skape plattform for en dialog. Da må du lytte mer enn du snakker. Og forsvarer Hanne Skartveit, Vebjørn Selbekk, Selman Røftis og alles rett til å trykke alt de måtte ønske av hån, av provokasjon. Men en ting er i hvert fall sikkert, at det skaper ikke noen dialog. Det så vi jo selvsagt både i reaksjonene etter Røstis og Selbekks ytringer. Men jeg har forsvart begges rett til å gjøre det. Så nå må en ikke tro at vi som snakker om ytringsansvar, et begrep jeg vet Hanne Skartveit ikke liker, må ikke tro at vi er imot retten til at dere skal få si akkurat hva dere vil. Du steiler av dette uttrykket ytringsansvar, Hanne Skartveit. Ja, alle har rett til å føle seg krenket. Alle har rett til å være lei seg, men det er også en grunnleggende rett til å si hva man vil, og også til å krenke. Og så de som da blir krenka, de får be om trøst og forsøke trøst hos hverandre, men vi er nødt til å ha det rommet hvor vi også kan krenke hånden, så er det ikke folkeskikk. Vi skal følge folkeskikk, men ikke fordi vi er truet men til vold. Også dere i VG, hver eneste dag utviser jo dere og utøver dere ytringsansvar. Ting dere ikke setter på trykk av hensyn til enkeltpersoner, institusjoner, av hensyn. Det er ytringsansvar. Hver eneste dag praktiserer du dette. Vi praktiserer pressetikk, og vi lar jo ikke være fordi vi er redde for vold. Vi lar jo ikke være fordi vi er redde for at noen skal skyte oss. Vi gjør det ikke for å unngå vold. Vi gjør det fordi det er folkeskikk og anstendighet og pressetikk. Det er noe helt annet. Det er i det de som utøver vold får viljen sin fordi man blir redd for volden. Det er da vi har et problem. Dette er vi jo helt inne om, fordi at for det første fordømmer jo alle som både truer og bruker vold for å hindre ytringer. Det er ikke det uenigheten står om i det hele tatt. Men for meg er det slik at vi har et visst ansvar for hvordan vi oppfører oss mot hverandre, også i det offentlige rom. Og det å ytre og det å trykke er en del av hvordan vi oppfører oss mot hverandre. Vi har frihet til å oppføre oss så dårlig vi bare vil, men jeg vil ikke anbefale det å gjøre det. Nettopp, og da må jeg bare spørre deg, Selbe, altså, du sier jo ikke alt du tenker på. Det er vel egentlig i bunn og grunn det vi snakker her om, at man må være av og til, så er det mest fornuftig og smartest å være påholden. Ja, men hvis noen truer deg til tøyset, og det er det vi snakker om her, det var det man prøvde å gjøre med Salman Rushdie. Jeg mener at karikaturstriden er en forlengelse av Rushdie-saken. Det er de samme prinsippene som står på spill. Det er den samme typen vold og trusler som utøves. I Rushdie-saken var Bondevik en klippe. Dessverre så svikter han nå, og det er lei meg for. Jeg står opp for din rett til å trykke disse karikaturene, og du må gjerne gjøre det flere ganger hvis du synes det er formålstjenlig. Det er overhodet ikke det debatten dreier seg om, men jeg synes ikke det er noen heroisk kamp for ytringsfriheten å håne andre. Men det var det med Rushdie. Det var en heroisk kamp, mente du den gangen, Bondevik? Ja, men det er ingen heroisk kamp å håne andres religion. Nei, men det var jo det de mente at Rushdie gjorde også. Hvis du ønsker å gjøre det, så skal jeg forsvare din rett til det, og jeg fordømmer alle som prøver å true deg, og det var det jeg gjorde også i forhold til Salman Rushdie. Ok, jeg tror vi må sette strekk der. Tusen takk skal dere ha, Vebjørn Selbekk, Kjell Magne Bondevik og Hanne Skartveit.
Ytringsfrihet, den truet. Jeg skal høre litt av Vilks i morgen. Jeg må bare først beklage at i går så var det et innslag i kaffebloggen som ble med en sånn knøttlite bilde midt på midten. Og så var det jo da med arabisk lyd og engelsk tekst. Jeg vet ikke hvor lett det var å lese på en mobiltelefon. Det gikk jo på en TV da, men det var veldig beklagelig. Så det innslaget kommer helt til slutt om igjen. Helt til slutt så kommer det om igjen. Men vi får jo bare begynne på materien. Altså problemet er jo disse herrene muslimene som invaderer Europa. Se, dette politikerne, de tror jo at islam en religion. Hvilket det ikke altså. Det ikke det. Altså, Mona her, hun fikk jo sjokk da hun leste Koranen. Altså, hun en helt, se her. This woman is on a mission. She's not a Muslim, and her Muslim dress is a disguise. Her mission is for Muslims to know what is in the Koran, because she says if more Muslims knew what was in the Koran, more would leave Islam. Mona Walter came to Sweden from Somalia as a war refugee when she was 19. She says she was excited about joining a modern European nation with equal rights for women. But as a young Muslim woman, that was not the Sweden she encountered. In fact, she says it was in Sweden where she first experienced radical Islam on a daily basis. I discovered Islam here in Sweden. In Somalia, you're just a Muslim. You're just born into Muslim country without knowing the Quran. But when you come to Sweden, then you go to mosque and there is a Quran. So you have to cover yourself. You have to be a good Muslim. Walter says she grew up in Somalia, never having read the Quran. So I didn't understand what I was part of. I didn't know who Muhammad was. I didn't know who Allah was. So when I found out, I was upset. I was sad and I was disappointed. She says she discovered that Allah is a God who hates and that Islam is not a religion of peace. It's about hating and killing those who disagree with Islam. It's about conquering. Muhammad, he was immoral. He was bloodthirsty man. He was terrible man. And they can read that in his biography, what he did to Jews, how he raped women, how he killed people. I mean, he killed everyone who didn't agree with him. Discouraged, she left Islam and became an atheist. And she began to copy verses from the Quran and hand them out on the street to Muslim women. Sometimes they listen, sometimes they become very upset, and I just told that, you know, that your husband, he have a right to beat you if you don't obey him. And say, no, he does not say that. Yes, it says that. I thought that if I tell them about Muhammad and about the Quran and this God of Islam who hates, who kill, who discriminates women, maybe they will have a choice and leave. But in politically correct Sweden, Mona Walter has come under attack for simply telling Muslims what is in the Quran. And I've been called Islamophobe and, yeah, you've been bought, you're a house nigger and stuff like that, terrible things. She has also been called a racist. Walter warns that Islamic radicalism is a serious threat in Sweden and says Swedish society should care more about women trapped in Islam. They will think like, oh, we're in Sweden, we have freedom of religion. But Muslim women don't have a freedom of religion. They live under the law of Allah, not under Swedish law. So they will suppose everyone have a freedom of religion. We don't have freedom of religion. It's not for Muslim women, it's for everyone else. She lives under death threats and sometimes travels with police protection. She wanted to show us Muslim areas around Gothenburg, but had to first dress as a Muslim. She believes if she were to show her face, she would be attacked. I never go to those areas just to being a me, just to being in flesh and blood, Mona. I never get out of there alive. I mean, Muslims are normally good people, like everyone else.
But when they reach Quran, then they become a killing machine. This so-called ISIS or Al-Shabaab or Boko Haram, they're not extremist. They're not fanatical, or they're just a good Muslim. Good Muslim who follow the teachings of Islam, the Prophet Muhammad. He did that. They're doing just what he did. Walter now uses videos and speaking appearances to spread her message. And she says she won't stop, even though her life is in danger. Dale Hurd, CBN News, in Gothenburg, Sweden. Ja, det er jo tragisk at en god muslim holdt det på seg. Hun er jo ikke det da. Altså, hun er eks-muslim. Skal bli truet av andre muslimer for å avsløre hva som står i Koranen. Jeg må si litt forvirret. For det at Abid Raja, som er jo jevnt over et godt menneske, det eneste negative jeg kan si om Abid Raja, det er at han er i Venstre. Han virker jo som et godt menneske, men han hevder å være muslim, og det forstår jeg ingenting av. Altså, kan han ha lest Koranen? Vi vet jo hva som står i Koranen. Vi skal vel komme nærmere inn på det etter hvert da. Men altså, jeg mener det å gå rundt med et IS-flagg på hovedet, altså, i våre dager. Det er bare så helt uakseptabelt å gå rundt med et IS-flagg på hovedet, så jeg støtter frisør Hodne, så bare av alt, hele mitt hjerte, altså. Ærlig talt, altså, IS-flagg på hovedet, også kalt for hijab, må forbys. Og det hjelper ikke om dere er fredelige muslimer. Det hjelper ikke, for det er så mange som ikke er fredelige. Altså, en fredelig muslim, det er jo nødt for å være en som ikke har lest Koranen. Det går ikke an å ha lest Koranen og så være fredelige. I hvert fall ikke hvis du sier at du tror på denne Koranen. Hør på dette spørsmålet. Assalamu alaikum. Peace to you all. My name is Saba Ahmed. I'm a law student at American University. I am here to ask you a simple question. I know that we portray Islam and all Muslims as bad, but there's 1.8 billion Muslim followers of Islam. We have 8 million plus Muslim Americans in this country, and I don't see them represented here. But my question is, how can we fight an ideological war with weapons? How can we ever end this war? The jihadist ideology that you talk about, it's an ideology. How can you ever win this thing if you don't address it ideologically? Great question. I am so glad you're here, and I am so glad you brought that up because it gives us an opportunity to answer. What I find so amazing is since the beginning of this panel, which we are here about Benghazi attack against our people, not one person mentioned Muslims. We are here against Islam, or we're launching war against Muslims. We are here to discuss how four Americans died and what our government is doing. We were not here to bash Muslims. You were the one who brought up the issue about most Muslims, not us. And since you brought it up, allow me to elaborate with my answer. There are 1.2 billion Muslims in the world today. Of course not all of them are radicals. The majority of them are peaceful people. The radicals are estimated to be between 15 to 25% according to all intelligence services around the world. That leaves 75% of them peaceful people. But when you look at 15 to 25% of the world Muslim population, you're looking at 180 million to 300 million people dedicated to the destruction of Western civilization. That is as big of the United States. So why should we worry about the radicals, 15 to 25%? Because it is the radicals that kill. Because it is the radicals that behead and massacre. When you look throughout history, when you look at all the lessons of history, most Germans were peaceful. Yet the Nazis drove the agenda. And as a result, 60 million people died. Almost 14 million in concentration camps. 6 million were Jews. The peaceful majority were irrelevant. When you look at Russia, most Russians were peaceful as well. Yet the Russians were able to kill 20 million people. The peaceful majority were irrelevant. When you look at China, for example, most Chinese were peaceful as well. Yet the Chinese were able to kill 70 million people.
the peaceful majority were irrelevant. When you look at Japan prior to World War II, most Japanese were peaceful as well. Yet Japan was able to butcher its way across Southeast Asia, killing 12 million people, mostly killed with bayonets and shovels. The peaceful majority were irrelevant. On September 11th in the United States, we had 2.3 million Arab Muslims living in the United States. It took 19 hijackers, 19 radicals to bring America down to its knees, destroy the World Trade Center, attack the Pentagon, and kill almost 3,000 Americans that day. The peaceful majority were irrelevant. So for all our powers of reasons and us talking about moderate and peaceful Muslims, I'm glad you're here. But where are the others speaking out? And since you are the only Muslim representative... Thank you. And since you're the only Muslim representative in here, you took the limelight instead of speaking about why our government, and I assume, are you an American? You're an American citizen. So as an American citizen, you sat in this room and instead of standing up and saying a question or asking something about our four Americans that died and what our government is doing to correct the problem, you stood there to make a point about peaceful, moderate Muslims. I wish you brought 10 with you to question about how we can hold our government responsible. It is time we take political correctness and throw it in the garbage where it belongs and stop calling it fair. Ja, stakkars dame, jeg tror nå hun trekte på at hun stilte spørsmålet. Ja, den viktigste filmen I hele verden for meg, den kommer vel til å være med, ikke om hver gang, men I hvert fall veldig ofte, hatt den med I går. Dere har sikkert begynt å bli lei av den, men spol 11 minutter frem hvis du har sett den før. Ytringsfrihet det viktigste, nemlig. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, I ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle senestedet det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det vel sikkert vi ikke redusert. Altså, jeg går jo I fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet I Stavanger pågrep I går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk I hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet I Norge. Og det ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn I dette kamera her. Men det også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV.
God ettermiddag, her lørdagens nyheter. Hun ble belt til vognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, RTV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sender i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved to anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på RTV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Ja, her inne her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vakre ord fra Arild, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Hjertelig velkommen tilbake med. Se en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktet og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at det totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Thank you.
har noe nok å holde på med for det. Jeg har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det helt utrolig. Pluss at jeg produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Nå igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, vi har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, det er rart at det ikke skal være ytringsfrihet i Norge. Mange som tror at det er ytringsfrihet i Norge, men det har jo aldri prøvd. Ytringsfrihet betyr ikke å skrive noe på Twitter eller på Facebook. Det krever å tilfredsstille menneskerettighetserklæringens artikkel 19 og før du kan kalle det for ytringsfrihet. Skal vi prøve om igjen, han muslimen fra i går, han som virkelig hadde lest i Koranen og den boken som avslører sannheten om muhammedanistene. Og jeg tror han fikk mer enn nok av hele faenskapet. Ha en riktig, riktig god dag. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to
Han har kommet för igen. Sharif, vi hjälper hans vatan. Ali är ju i Sharia. Mer gashi. Khair. Bland Muhammad Morsi. Yemshi. Kunna bilgul. لحد امبارح او من ساعات عليه انه هو انا خايفه عليه انه هو استاذ ايهاب عليه انه هو بس عليه هذا الانتخابات هذا الرجل انتهى وجماعته انتهت انا خايفه عليه مصر مقبره الارهاب والتطرف انتهت خلاص وخصومه الاسلام عشان انت عندك الهدف يا ايهاب شفناش واحد منهم في الحادات وموجود في الشارع يطلع هو يا هدى كده هتموت كده هيبقى قواد الدين ما يستاهلش قواد الجيش والشرطه والشعب نجيب له هو اكتر من 33 مليون عشان خاطر هدى انا خايف عليك والله هو عنده الدستور وحالته اهدى بس اهدى يبقى عمل ايه على الدستور يا حرام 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 طب خلاص خلاص ممكن تهدى عشان خاطري خمس دقايق صمت اهدى اصل انا خايفه عليك مش مستاهله الحكايه مش مستاهله اهدى طب خلاص طب خلاص خلاص والله مرسي ما يستاهل تتعرف فيه طب نطلع لفاصل ايه حصل في مصر نطلع لفاصل اطلع لفاصل في الدوافع